maskinen innstilt for Narvik 1982. Og da har vi gjort et arbeid først ved å innstille de forskjellige konstituentene med sine amplityder og faser. Og da begynner vi å sveive her. Så følger vi med her. Da finner vi sted generering av disse 30 konstituentene, eller konsentrasjonene. Og så summeres alle disse opp til å gi høy og lavvann gjennom året. Og hvis vi ser nå på den hvite skiven, så gikk den mot et lavvann nå nettopp. Da kunne man identifisere det høyden på det lavvannet. Det er ca. 110 cm, så leser man da ved det tilhørende tidspunktet her. Den første dagen i året, klokken 10.19. Så svømmer vi videre. Vi må komme til høyvannet som følger etter lavvannet. Der ser man at det er litt over 3 meter. Sånn, og så leser man av det tilhørende tidspunktet klokken 16.47. Og så holder man på sånn. Og så ser man disse hjulene som går opp og ned også her, og det er summasjon av disse forskjellige konstituentene eller konstitusjonene som finnes ved hjelp av den tynne strengen som går mellom disse hjulene.